Da kan jeg for eksempel da si at nå hører du på Solveig Space musikk på Radio Rakel. Så blir dette instrumentet. Det deg. Det den vi akkurat spilte inn. Det høres litt sånn sakralt ut. Noen sånne munker I en eller annen... Ja. Oi, det en kortere del av lyden? Ja, vi spiller av sånne bittesmå biter. Kan du velge en annen del av... Ja, sånn. Skifter nå. Det K-en som har blitt lys. Nei. Nei, men da kjører vi på måten. Ja, ikke sant? Så nå spiller vi da sånne små biter av lyden, og hvis vi tar det enda mindre da, og spiller det fortere, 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 så ender vi opp med en sånn, nesten sånn stryker da. Så kan vi spille den I forskjellige hastigheter da. Me lucky. Jeg liker det jeg hører. Så kan vi ta og blande inn den andre da. Så. Så kan vi jo rett og slett ta og sample litt fra den I stedet for. Så hvis vi spiller litt opp på den. Wow. Så har den jo veldig sånne fine treknapper da, med denne mikrofonen også kan vi få med litt av disse knappene også. Bare dra fingrene over knappene, og gjør det fint ut. Ja, så kan vi selvfølgelig sample det da, hvis vi gjør. Det kanskje en fin avslutning her. Ja, herregud så fint. Og det jo, som du sier, veldig fysisk måte å jobbe med elektronisk musikk på. Det veldig langt fra det der alt på en skjerm og teoretisk. Ja, ikke sant? Så den der flytmodusen da, som vi snakket om, synes jeg for jeg det veldig mye lettere å komme inn I når man jobber med det sånn fysisk. Fantastisk. Du så sykt gøy.